Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norevin. Og jeg ramlet over et lite browserspill her, kan man si. Kanskje en quiz eller sånn. Som heter Akinator, The Web Genie. Så den skal tydeligvis, etter mine informasjoner, så skal han tydeligvis, vi skal, han stille meg noen spørsmål. Og så skal han prøve å gitt frem til, han vil tenke på de andre ordene. Det kan jo være en YouTuber, det kan være en Pokémon-figur, det kan være en person, det kan være en dyr, og så videre, og så videre. Så egentlig, jeg egentlig ganske spent på hvordan det her skal gå. Så tenker jeg meg egentlig bare starte med en gang, jeg. Ok, think about a real or fictional character. I will try to guess who it is. Ok, det er bra. Player information, jeg er 16, som play. Ok, spørsmålet 1. Er din karakter svensk? Vi skal tenke på mitt forbilde, som er Jelly. Og nei, han er ikke svensk. Lager en Minecraft-video? Nei. Er han kjent på grunn av YouTube? Ja, det er han. Er han kjent for å spille videospill på YouTube? Det er han over til. Er han fra Finland? Nei. Bruker briller? Nei. Er han fra England? Nei. Er han isk? Tror jeg. Irish? Irish? Irsk, tror jeg. Er det ikke? Nei, han er ikke det. En europin? Still litt vanglige spørsmål, herregud. Ja, jeg tror det. En romansk? Nei, han er ikke. En dansk? Nei. Heien på Juventus? Nei, jeg tror ikke han er fotballisert. Han langt hår? Nei. Leven i South Africa? Så absolutt ikke. Bruker jeg en grønn dress? Nei. En synger og en skuespiller? På en måte, probably. Attendes, nei. Nei. Snakker norsk? Nei, det er han ikke. En fra Tjekkisk republikk? Nei, det er han ikke. Har han et navn fra dyr? Nei, han har et navn fra gelatin. Fra gelatin. Fra gelé. Nei. Er han på en måte en boss, en sjef? Ja, han er vel en sjef for seg selv. Han gikk leder til Century. Er din favorittfarge, er hans favorittfarge grønn? Der, nå begynner vi å komme inn på noe. Med en gang, Fire Jelly, det er riktig, det er Jelly, det er riktig. Thumbs up på det, det er faktisk ganske riktig. Står den her og virker alene nå. Genialt. Nei, men han klarer det ganske fort, så jeg er ganske sjokka egentlig. Det er litt kult, men vi får prøve den igjen. Alright, så da tenker jeg egentlig at vi skal prøve å kanskje han finne frem til meg. På en eller annen måte, jeg tror ikke jeg er stor nok til at han skal kanskje kjenne meg igjen, men i alle fall, vi får prøve. Er karakteren fra PewDiePie? Nei. Er han en YouTuber? Yes. Er han en Minecraft-spiller? Han er ikke en Minecraft-spiller. Jeg spiller Minecraft, men jeg er ikke en Minecraft-spiller. Don't know. Lever han i Amerika? Nei. Er han svensk? Nei. Er han fra Finland? Nei. Er han dansk? Nei. Lever han i England? Nei. Er han norsk? Ja, der vet du, der har du han. Jobber han alene? Ja, jeg jobber alene. Original hybrid, vet jeg ikke engang. Har han en bror? Ja, jeg har en bror, men jeg har aldri nevnt eller aldri visst det, så jeg sier nei. Er han en sjaman? Jeg vet ikke hva en sjaman er. Nei. Bruker en hatt? En cap? Eller en cap og sånn? Ja, jeg bruker det. Har han noen gang spilt med King Crimson? Nei. Har han spilt for AC Milan? Ja, ja, ja. Jeg har spilt for AC Milan. Det har jeg selvfølgelig. Har han en stor kropp? Selvfølgelig. Jo større, jo bedre, ikke sant, ja. En linka til skytespill? Nei. En fra Rony Kenshin? Ja, ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Nei. Er han kjent for å spille videospill på YouTube? Ja da. Har noen gang spilt Batman? Er ikke spilt Batman. Har han noen gang hatt sex? Er karakteren din spansk? Nei. Spiller en CSGO? Ja, men ikke på kanalen. Kjører jeg en bil? Nei. Og toffe helsa er feil. Ok.
Det så absolutt ikke riktig. Nei, det ikke riktig. Continue. Yes, det vet du. Ok. Lage en Minecraft-video. Det vet du. En tjukk. Spørs hva du definerer som tjukk. Kanskje. Kanskje er fett. En romansk. Nei, ikke. En fra Bergen. Nei. Spikke norsk. Nei, snakke norsk. Skrive noen videospill. Nei, det gjør den ikke. Leve med mora si. Ja, det gjør den. Hvem... Er det en girl? Er det en jente? Er det en jente, folkens? Er det en jente? Nei. Jeg liker jenta, men jeg er ikke en selv. En fra Astabor. Nå svarte akkurat på deg om mamma er fra Norge eller ikke, så du kan ikke spørre meg om jeg er fra Astabor. Det blir et fel, vet du, kompis. Leve med sin far. Ja, leve med pappa. Har han tatt tatuering? Jeg har tatt sånn hubba-bubba-tatuering da, en sånn, sånn vann-tatuering, men jeg har ikke permanent, nei, så nei. En høy. Nei, 1,87, 88. Jeg sier alt på den. Går han til skolen? Ja da. Har han en dyr? Ja, har han en dyr. Er han en student? Ja. På en måte. Jeg fikk sånn studentkort, sånn, sånn elevkatalog-ting, og her var masse studenttilbud, så jeg kaller meg selv student. Jeg kan inn fra et innhetsspill. Nei. Nei. For innhetet, YouTube er jo internett. Ok. Har han vært en gang i Sverige? Jeg har vært i Sverige. Har han et dyr? Ja. Se. Nei. Ja. Nei. Ja. Ja. Nei. I think of you in the future. Oh my god, you're so smart, my friend. Nei, det ikke jeg. Wow! What? If you find your character in the followers, please click on his name. You in the future, Simon Stubo Norsven, a guy who games. My character is not on the list. Who are you thinking about? Name. Nordavind. If you find... Der vi. Bravo, you have defeated me. Jeg slo Akunator. Jeg slo en datamaskin. Hva svarteste? Det året 2015, kompis. Jeg skal ikke klare å slå en datamaskin. Det går ikke. Men, jeg klarer det. Jeg klarer det. Easy peasy. Citrus, appelsin, squeezy. Nei, men vet du, det var egentlig ganske artig å spille Akunator. Det var veldig artig, faktisk også. Det var nyendelig. Vi slo faktisk en datamaskin. Det faktisk helt sinnssykt. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Dere får klikke igjen en like, så får dere kommentere, og så får dere abonner, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Nordavind. Ha det bra.